get up, up. Lee, get up, up. Lee, get up, up. Lee, get up, up. Rapp rett hjem i stua, hvem har fiksa det? Der faktisk Ross og Poppa Larsen Krigstapé. Fiksa det med sånn her en greie man spiller plater på. Jeg tror det går på strøm, hiphop. Jeg kan hate, åh, dæven døtte meg rundt 90 grader rett vest. Lei av å være best, nå leker vi bare nest best. Framtid nå, yeah, jeg bare tuller litt. Som hvor de Sandra fikk deg alt blikket som det skulle blitt. Du har ikke noe fælt sitt, på den feite bilringen. Telles faktisk ikke, selv om du er geiteskillingen. Feelingen er ha det gøy, yeah, så du skal le nå. At jeg er teit, vil jeg faen ikke ha på meg som BH. Kalt for klart, ja, ni er alt for smart. Du kunne sikkert falt for rapping, men du falt for dart. Dette er bare piss, ja, er egentlig ikke sånn jeg. Bare glemte hu på tellet sist du spilte i Trondheim. You all know at vi er gangsta. Popalan, han er gangsta. Rottefin, han er gangsta. Han der, Onkel P, han er gangsta. Personlig så er jeg gangsta. Sier jeg gangsta, så mener jeg verre folk enn oss, for du går på byen og finner selv. Er du mer gangsta enn dette, løst ansynlig å finne det. Hva skal jeg si, tru? Jeg liker jenter som går i sitru. På en skala for jenter, 9, 9, 7. Du er kukk i huet, vi er de akutt i crewet. Vi er det mest rutt i crewet, pikk, stikk og jukken due. Skal du si noe, ta du rett på FIFA. Skal ellers være noe uoppgjort, så kan vi ta det på FIFA. Det er mange andre grunner til å være beredt. Alt fra preksempel MP5, sjakkmats defekt til hatt det bette pi, edit håret så langt hekk. Bjørnar Bond, gass, brus, billis og A-kjeft. Klart på folkfest, men får de få i kvil. Ja visst er det dirty Oppland, og her i gården er det liv. Så giv tak i to, fortell gutta hva som hender. Spar penger til demon mot slutten av november. Og helt til slutt, var det bare en tanke som ramlet inn. Er det bare meg, eller hvem faen var Anna Lind? You all know at vi er gangsta. Popalang, han er gangsta. Rottefin, han er gangsta. Han der, Onkel P, han er gangsta. Personlig så er jeg gangsta. Sier jeg gangsta, så mener jeg verre folk enn oss, for du går på byen og finner selv. Er du mer gangsta enn dette, er du høyst sannsynlig kriminell. Det er G-A-A.